Helge, nå har du på deg sekken igjen. På med sekken. Hvor skal vi inn nå? Nå skal vi til Høgfjell, Vikefjell-området. Ja. Først så skal vi ta en liten sving nedom et vann. Sette Lortola. Lort. Holoa, tror jeg. Og så skal vi klippe litt her. Ja. Og så skal vi dreie oss opp mot, mot Snaugfjellet. Tror vi der da, vi har ikke vært her før. Du fikk ikke noe særlig av betydning? Nei. Andre siden? Nei. Jeg kan ikke si det. Ser jo litt finere ut her da. Det er mye finere å stå og fiske her. Sikkert et fint flufiskevann der. Ja, det kan nok hende. Vi skal prøve neste vann, ja. Begynner å komme litt opp i høyden. 7.83 viser klokka nå. Da 120 igjen da, til målet cirka. Høydemeter? Ja. Ja, begynner å ligne nå. Hva er klokka egentlig da? Ikke viktig. Ikke så viktig, men det er 6:30. Deilig med norsk sommer, ass. Ja, det er i hvert fall ikke for kaldt. Nei. Fint. Vi kjører på. Thank you.
Frankfurt-kryssa? Hva er historien bak det? Det er ikke godt å si. Man kan jo lure. Hva står det der? Står det til Lort-Hola. Der var vi jo akkurat. Ja, det har akkurat vært og prøvd å fiske. Det gikk ikke så veldig bra. Nei, der fikk vi gress. Masse gress. Hvor langt var det dit? Altså, hvor langt har det gått? 1-9 var det så. 1-9? Ja. Nei, 1-1 var det. 1-1, ja. Det er ikke så langt unna. Nå skal vel vi... I den retningen? Ja, jeg tror kanskje det er litt sånn... Den retningen, og så til høyre. Høyre enn himmelretning. Litt nordover, da. 4,1, da har vi gjort unna en femter, da. Litt mindre enn jeg trodde. Det er mange høydemeter, da. Ja. Mesteparten av høydemeter, kanskje. Det er på 800, da. 7,98. Ja, nesten. Bikka 900 og meter nå, Helge. Det blir omtrent så høyt som det blir på en tur der. Mm. Noen få til, ser jeg. Ser ut som det er noen igjen. Det er jo bare over den knausen her, så har vi... Jeg tipper vi kommer til å se vannet der. Ja. Jeg har sjekket å campe og fiske litt. Vi spurte opp. Det er windy her, da. Blåser bra, altså. Håper det er mulig å finne litt mer leve av you
er det sånn, Thomas. Kompetanse. Da ble jeg alltid gått ut. Vind. Kanskje vind. Blåser jo ikke så mye, da. Kanskje det ikke blir kaffe i dag? Kanskje ikke blir kaffe? Da har jeg med kaffekopp uansett, da. Så. Du sjokker den her? Kanskje jeg må hente min? Kan hende han begynner å bli tom, altså, men likevel. Men en til min, jeg kan ikke se på å se på det da. Hvis dette er bålforbud. Det var rare greier, var ikke det? Jo. Det er ikke mye igjen i nå, det er ikke det. Altså. Da er det sikkert, sikkert det. Det er ikke liksom... Nå kan ikke jeg bare prøve å gaffe over den lina, bare for å se. Jo. Den er ny. Jævlig svær, da. Men, er den stor? Nei, den var høy. Nei, den er ikke noe av den dobbelt så stor, da. Ja, det kommer jeg på hvor lang tur jeg skal. Jeg vet begge deler. Hva er det med denne her da? Fått en smell. Det spørs, altså. Det er ikke bra. Beste test, var det gøy? Ja, det var veldig bra så lenge jeg fikk ut. Det funket jo fint sånn i går. Ja, jeg gjorde det. Jeg liker ikke helt den høye patenten der, men nei. Den er jo liten da. Ja, det er.
kvart over 8. Ser du litt av deg igjen, sånn? Ja. Det er ikke så lett lenger. Ikke fullt, takk. Men jeg har lokk, altså. Det er kaffekoppen hvis du vil ha den. Takk. Da har vi det vi har. Hvor fint da, det er jo kjempevarmt allerede. Ja, kjempevarmt er det ikke liksom der. Men, det, vi sitter jo shorts og t-skjort da, ja, på midt på fjellet. Ja. Det er greit. I teltet var det kjempevarmt. Og i dag blåser det ikke, så i dag blir det fisking. Det var litt demotivert i går av den vinden. Ja, og det verste var at det var så kaldt. Vinne seg selv er jo ikke noe, egentlig. Det er litt liten bris på vannet. Ikke at vi skal fiske med flu uansett. Del av det ikke, da. Sånn i hjørnene? Ja, med den der kanten under. Det funker. Bare litt å klage. Har du fått kaffe? Se hva Helge driver. Han sitter helt rolig. En sånn. Hvor mange har du fått? Ikke mange som det er sikkert. Sju? Ja. Det er feil. Det er hjelp nå.
jeg fikk tugge, så jeg måtte jeg uansett klippe av. Det er for å sitte stille og slappe av litt. Men ikke noe action? Ikke noe napp eller? Nei. Labert, hva med deg? Har du fått noe napp? Nei, bare gress. Jævla gress, altså. Da er planen å sette fra stengene og gikk opp, og så ta en liten avstikker opp til Høgfjelltoppen. Vi har ikke noe særlig trøa på det vannet her. Og når vi kommer ned igjen, så pakker vi camp. Og så prøver vi neste vann, som ligger på ca. 700, var det vel. Hva viser klokka? 1007, 1008. Ja, det var klatret til topps. Kartet, så det får være greit. Nede da. Begynner å bli klare, Helge. Da bryter vi camp, og så fisker vi oss rundt dette vannet, og så videre til Strandvik i Kjern. Da gikk vi ned der. Ja. På tur ned igjen. Her har det blitt ganske fisk. Mjølfisk. Vi får håpe på bedre lykke på neste. Ja.
Nei, det kan du ikke dra her fra før vi har fått til. Nei, det er det. Det er jo et under at ikke tuppen på stangen har gått. Det er et under at tuppen på stangen lever fortsatt. Mange fisk ble det, Helge. Det ble en veldig jevn fiskeforsyning. Ja. Du hevder jo ikke å sette den tilbake engang. Jeg har sett mange. Da vil jeg vinne på den. Dette har jeg sett den her. Vi bare ta den i klommet. Ta den helt sånn. Hæ? Den er bare ytterlommet for å finne meg. Putt den der? Ja, jeg tror der var ikke. Ja, du har sett flest vart. Du fikk den største pulen, så kanskje du vant. Jeg fikk en halv grantopp. Ja. Det var jo hel, egentlig. Ja. Nei, vi dessverre vi ga vel opp det vannet her også. Nå er det vel, egentlig turen ikke over. Bare komme oss til sivilisasjonen. Siste 100 meter tilbake til bilen. Det var retning over her, knausen her. Du kunne prøvd å flue her. Ja, det hadde nok vært en god idé. Ser litt kronglet ut. Akkurat her var det sti da, men den går jo bare rundt vannet. Det var ganske bratt her, altså. Kjennes ut som en god idé. Jeg kan ta den her, kanskje. Det er usikkert, det er bare å finne sekken. Ja. Så ja, nå kommer du deg og ned. Skal du ha plasser? Skal du ha plasser?